Ja, da har vi alle på plass. Vi kan sette gang. Det første vi skal til Spelemann, for I år fikk TV 2 æren av å arrangere Spelemannsprisen for første gang. Og Røyksopp ble årets vinnere. Ellers så var showet preget av en ukonsentrert Morten Abel, fulle rappere og den nye skjorten til Stål Talsnes. For debuten som Spelemann-arrangør ble vår kjære kanal belønnet med ukens kaktus I Se og Hør, som mente at det var en av tidenes dårligste prisutdelinger. Aller først, Thomas. Bare en liten ting. Ja. Det dobbelt L I Spelemann. Ikke Spelemann, Spelemann. Ja. Ja, det bare sånn at du vet det. Takk skal du ha. Ja. Ja. Hva har du skulle si? Du har jo laget en reportasje om Spelemannsprisen. Det stemmer. Og... Det ikke S da, Silje. Spelemannprisen. Ja. Spelemannprisen. Eller denne musikkprisen. Og du har tatt tak I rusproblematikken. I forbindelse med utdelingen så var det jo veldig mye snakk om dop, om både prisutdelere og artister var dopa, og eventuelt hva de var dopa og rusa på. Og for å finne ut av det, så satte jeg sammen et lite ekspertpanel, og gikk gjennom sendingen systematisk for å finne ut av hva de eventuelt hadde putta I seg. Da ser vi på det. Da jeg inne fra sjøsiden på Oslo S, der vi skal diskutere rusbruk under Spelemann-utdelingen. Og jeg har fått med meg et ekspertpanel her. Velkommen. Takk. Tom, Bjørn og Carl. Hyggelig at dere tok dere tid til å bli med. Vi skal se litt på årets utdeling. Det første vi skal se på fjorårets Spelemann, Morten Abel. Ja, ja. Altså... Disse bevegelsene her sånn, ja. Det tegn på noe, eller? Ja, altså, det tegn på at han klarer jo ikke å stå stille, da. Ja. Og det et veldig kjent tegn på at du har fått I deg sentralstimulerende. Ja. Og det også, du ser de svære, svarte brillene der sånn. Ja. Det jo for å skjule et eller annet. Ja. Det ikke for å skjule at den har pene øyre, I hvert fall. Det hyppere, da. Carl, du tror på hyppere? Ja. Tom, hva sier du? Ja, hyppere og heroin. Du tror hyppere og heroin? Ja, ja. Ja, Bjørn, jeg kjører på en cocktail, det vil si rohypnol og amfetamin. Så det hiphop-kategorien. Der var det jo Paper Boys, som gjorde seg bemerket. Vi kan ta en titt på dem. Ja. Hei, mamma. Hei, alle! Si noe. Jeg vet ikke si noe, jeg vil bare si. At han høy på et eller annet. Det ikke I tvil om. Ja, men han har jo dette litt sløye avslappet. Ja, ja, ja. Det ikke en bønn inn I bildet. Du kan være bønn inn I bildet. Jeg sier, hva det pipe der? Ja, det kan det. En pipe på toppen, det skal vi ikke se bort fra. Til slutt, en mann som for så vidt ikke utmerket seg noe særlig under utdelingen. Denne mannen, hva tror dere om han? Dette ikke bare kvelden for flott. Det blikket der sånn, han ville ikke jeg møtt I en mørk parkant bort her. Jeg har sett mye rart, men altså... Ja. Du holdt en knapp på amfetamin på tånd. Ja. Ja. Ja, jeg gjør det. Ja, men det 20 år siden jeg var så god amfetamin min, da. Så vi skal kåre en slags vinner her fra Oslo S. Hvem vil du si årets narkospillemann? Ja, Stål Talsnes. Stål Talsnes? Ja. Ja, altså... Klar vinner, Stål Talsnes. Ja, I hvert fall han som gjør best reklame for varene. Ja, akkurat.